Folk som ikke har sett Bergynt før, ikke sant? Og så sitter folk som bare kan så sin Bergynt, og så bare alle sikre på at dette treffer dem akkurat på en måte det de for at hvis du har sett Bergynt mange ganger, så elsker du fjerde og femte. Og hvis du ikke har sett det før, så får du både selverkjennelsen, og så altså, den med måten altså, han blir innhentet og får det på, men i dag har du møtt en Bergynt annen i dag. Jeg synes det høres kjempekult ut, altså. Med, også den talkshow-biten. Talkshow, og, men sa han ikke dans og... Jo, ja, dans. Konsert. Han sa at... Altså det at det fire Per Gynte, det var nytt for meg da. At det dokkeper, danseper, ungeper og per. Sangper, ja. Og sangper, og sang, ja, rockeper, og at han var popstjerne, det visste jo han ikke. Utrolig kult, altså. Men altså, det da... Også at det skriver inn musikk. Ja, altså det, altså, det mye kult. Ja. Han jo tidligere popstjerne, da. Tenkt. Ja. Nei, så det blir så stort.